sammen, og velkommen til en ny video på kanalen min. I dag tenkte jeg at dere skulle få lov til å henge med på en vanlig dag i mitt liv, sånn som det er nå. Altså, det består av dansetrening og ingenting mer. Folk er liksom sånn, ja Martine, kan ikke du vise alt du gjør, og kan ikke du vise bla bla bla, men det er sånn, jeg gjør ingenting. Jeg trener, spiser, sover, slapper av. Det er ikke så mye tid til å gjøre andre ting, for jeg har rett og slett ikke nok energi. Så jeg tenkte at dere kunne få henge med i dag. Jeg skal på dansetrening. Jeg skulle egentlig ha kostymprøve, men det ble ikke noe av. Så jeg skal på dansetrening. Jeg skal vi ut og spise og sånn med resten av gjengen senere i dag. Men jeg vet ikke helt om jeg får gjort det. Fordi jeg reiser til Stockholm i morgen tidlig. Så jeg er litt sånn usikker på om jeg skal orke å gjøre det da. Første del av denne videoen er i samarbeid med Ako Spotless. Og jeg skal vise dere min hudrutine. Altså, jeg har fått ekstremt mye spørsmål om det, og for å være helt ærlig, så har jeg vært kjempedårlig på å rense huden min. Og alle sier til meg, Martin, du må starte nå, for at du kan ikke bare bruke sminkeservietter, eller bare ta i dusjen, du må begynne å rense huden din, fordi at selv om ikke huden din er dårlig nå, så burde du liksom starte, da, sånn at ikke huden min er forferdelig om noen år. Og jeg har vært veldig heldig med urenheter, og jeg føler at huden min er veldig bra, men alle andre sier, Martine, hør på meg nå. Nå starter du før det er for sent. Du kommer til å angre om du ikke begynner å behandle eller pleie huden din. Så, derfor så har jeg fått lov til å teste ut en god stund nå Ako Spotless sine produkter. Og det består av en deep cleansing, som jeg altså starter med. Og det jeg gjør da er å ta på hendene, gjøre sånn her, skylle av med vann, tørke. Steg nummer to, da bruker jeg purifying toner, som altså er en toner som jeg tar på med sånn pads og liksom tar sånn. Og det jeg har merket med den her, altså det er helt sykt, for de har alltid vært sånn der som bare bruker sminkeserviett. Og så her om dagen så tenkte jeg sånn, ok, vet du, jeg skal prøve å bare ta en sminkeserviett og se hvor mye sminke som faktisk går bort. Altså jeg tok den her på etterpå, med pads. Altså dere aner ikke hvor mye sminke som faktisk sitter igjen på huden når man faktisk tror man har fått av alt. Så jeg tror faktisk ikke mitt ansikt har vært sånn 100% sminkefri i hele mitt liv, egentlig. Denne her, den tar også og forebygger kviser og hudormer. Og jeg sliter ikke så veldig mye med kviser, men jeg kan få ofte mye sånn svarte prikker og hudormer sånn liksom rundt nesa. Men dette her skal forebygge mot kviser, men det fjerner ikke kvisene dine. Det forebygger. Og så avslutter jeg med en daily moisturizer, som altså er en fuktighetskrem som jeg tar på til slutt. Ako Spotless sine produkter får dere kun kjøpt på apoteket. Huden min trenger pleie, det har den aldri fått før. Så jeg er veldig glad for at jeg har fått inn en rutine på det. Og dette gjør jeg forresten hver morgen og kveld. Så jeg skal gjøre det nå. Det første jeg starter med da er denne face washen som funker dypt rengjørende på huden. Det lukter så godt også forresten. Det lukter sånn skikkelig sånn fresh, sånn frisk. Nå skal jeg bare skylle bort 2 sekunder. Hvis dere lurer på hvorfor det er veldig fargeforskjeller, så er det fordi at jeg har selvbruning på kroppen og ikke ansiktet. Så tar jeg frem pads. Er det etter? Pads? Bomulls? Jo, pads. Og så tar jeg på. Nå skal jeg vise dere noe sykt. Fordi at i dag tidlig så skulle jeg ta noen bilder kjapt. Så jeg tok på meg en sånn der fuktighetskrem med farge. Og nå har jeg liksom tatt face wash og sånn her. Men bare se når man fortsatt bruker toneren. Så ser dere at det fortsatt kommer av. Bruk toner, herregud. Huden min føler så mye freshere etter å ha brukt den. Og jeg føler liksom at huden min er skikkelig ren da. Så til siste produkt, det er Daily Moisturizer, som er en fuktighetskrem. Den skal gi fukt til huden din. Og ja. Og nå som jeg trener så mye, så bruker jeg ikke så veldig mye sminke. Så det er det som er veldig deilig, at da tar jeg egentlig bare på et tjukt lag der. For jeg elsker å ha fuktighet i ansiktet mitt. Jeg synes det er så... Oi. Så jeg tar på masse av den her. Og lar den egentlig bare sitte på en god stund. Og hvis jeg for eksempel skal sminke meg da, så pleier jeg å gjøre dette her med en gang jeg våkner om morgenen, sånn at jeg ikke putter sminke på med en gang. Hva skjer? Krangler naboene? Jeg tror jeg har fått meg nye naboer, og de er litt høylytte. Sånn! Huden min føler så fresh og deilig ut nå, skikkelig myk, og bare føler seg ren egentlig. Og
Jeg er veldig glad for at jeg har begynt å liksom ta vare på huden min nå, for at det tror jeg alle egentlig trenger. Og jeg tror liksom ikke folk skjønner hvor viktig det er, og det er hver gang jeg snakker med noen hudpleiefolk, så er det sånn, hæ, bruker du ingenting for å rense huden din og sånn? Jeg har alltid vært sånn, nei. Nå som jeg har brukt det her en stund, så merker jeg hvor mye bedre huden min er, og hvor mye bedre den føles. Huden min kan begynne å reagere veldig lett om jeg får for mye parfyme i ansiktet, eller bruker produkter med mye parfyme. Huden min har alltid vært sånn, den er veldig sensitiv, så det at disse her ikke inneholder så mye parfyme, det er jeg veldig glad for. Det eneste som inneholder parfyme er vel den her. Og etter erfaring så kan ikke det være så veldig mye, for huden min har ikke reagert på den her enda. For dere da, som også som har veldig sånn sensitiv hud, da, de som ikke tåler så veldig mye parfymeprodukter, så vil jeg anbefale disse her. Yes, men nå føles huden min superdigg ut, så da tenker jeg å lage meg frokost. Nå har jeg satt dere opp på isbitmaskinen min, og se bak meg. Altså, Alex har kjøpt seg et digert skap. Og jeg skjønner liksom ikke helt hvorfor han kjøpte et så stort skap, når jeg ikke har plass til leiligheten min. Så her står det nå da, på kjøkkenet. Så det er ikke så veldig mye plass her lenger. Men vi må finne et eller annet sted vi kan ha det skapet her, for det kan ikke stå midt på kjøkkenet, det går ikke. Men jeg tror han har planer om å sette det et annet sted, men der står kofferten min da, og jeg orker ikke å flytte den. Så derfor får det stå her imens. Men hva er det jeg skal lage til frokost? Jeg føler ikke jeg har noen ting her nå. For at vi er så sjeldent hjemme om dagen, så det er liksom sånn, jeg har ikke giddet å handle eller noe, for vi har bare spist ute, eller spist på dansesenteret, for det er derfor mat. Ok, men jeg lager meg to brødskiver. Jeg er ikke sånn veldig sulten om morgenen, det kommer mer utover dagen. Hvis dere vil vite en liten morsom ting som jeg faktisk tror kanskje jeg glemte å fortelle dere, så er det at jeg spiser ikke gris lenger. Jeg har helt sluttet å spise gris. Og jeg spiser ikke så veldig mye kjøtt lenger heller. Jeg prøver å kutte ned så mye som mulig. Men gris... Bæh! Vi får koke egg. Fordi jeg har ikke handlet... Og jeg må handle. Og dere ser oss til å bare kjøpe meg noe i bilen på veien. Jeg har ikke lyst på egg, jeg har ikke lyst på brød. Jeg vil ha brød med banan, jeg har ikke banan. Men nå lager jeg maten, og kameraet driver og blinker, så jeg må få lade av det. Og så ses vi igjen når jeg har spist opp. Da har jeg fått skiftet til treningsklær, og nå venter jeg bare på at Alex skal komme og hente meg, fordi han har vært på kostymeprøver i dag. Jeg også skulle egentlig på kostymeprøve for å prøve liksom antrekket til første sending, men kjolen min har ikke kommet enda, så derfor blir det utsatt. Og jeg venter egentlig bare på at han skal hente meg. Jeg hadde egentlig planer om å ta taxi, men så ringte han og sa at han kunne hente meg, så da gjør vi heller det. Jeg har fått plastret meg, altså jeg har gnagsår overalt. Og jeg skal danse i noen sko som er forferdelig å danse i, så tenk om jeg tryner liksom, det er min største skrekk akkurat nå. Jeg har aldri tenkt noe særlig over tidligere at jeg har vært nervøs eller noen sånne ting, men her om dagen så våknet jeg seriøst opp med sånn skikkelig vond følelse inni meg. For det er så mange som sier sånn, åh, jeg gleder meg så mye til å se deg på Skal vi danse, jeg gleder meg skikkelig og bla bla bla. Og jeg har liksom alltid tenkt sånn, åh, så hyggelig. Og så plutselig så våknet jeg opp her om dagen, og jeg bare følte meg skikkelig dårlig liksom, og bare tenkte, hva er det jeg har gitt meg ut på? Altså, jeg får skikkelig prestasjonsangst nå. Jeg har liksom ikke vært noe stresset over det før nå. Og nå er det litt under 2 uker igjen til premieren. Men nå skal dere i hvert fall få være med på dansetrening. Så vi ser hvordan det går. Jeg tror det skal gå bra. Nå sitter jeg ute og venter på Alex. Og jeg tror jeg gikk ut litt for tidlig. Det jeg skulle si, det er at det som stresser meg litt, er at det er så mye som skjer fremover. Jeg skal liksom til Stockholm, jeg skal til Bergen. Så jeg går glipp av 2 treninger der. Ikke er jeg så veldig flink til å danse fra før heller. Og jeg skal danse på hele, jeg skal danse live. Jeg har aldri vært live hele mitt liv. Men det er dritgøy, det, herregud, det er kjempemorsomt på treningene, og det er kjempemorsomt når man liksom får til ting. Men samtidig da, så er det liksom... Nei, jeg begynner å få litt panikk. Always.
Hvordan gikk treningen i dag? Det gikk bra. Syns du det? Mhm. Lyver du? Hva sa du? Lyver du? Om jeg hva? Lyver du? Lyver? Jeg lyver aldri. Ok. Nå skal jeg spille inn noe greier, men dere får ikke se hva det er. Men det blir kult da. Så her har vi kamera. Og så skal jeg snakke. Så, dere må bare glede dere til å se. Martine, hva har du gjort på trening i dag? I dag så har vi øvd på koreografien som er til første sending. Og lagt inn sånn at jeg skal virke litt forelsket, noe jeg sliter med, for jeg er kjempedårlig skuespiller. Altså, jeg blir så klein når jeg skal drive og være sånn flørtete, for jeg er så sinnssykt lite flørtete. Det er du ikke. Da er vi ferdig på trening og har trent i 3 timer begge to. Og så måtte jeg filme inn noen greier etterpå, som dere ikke fikk se så mye av, for det er jo det som skal på TV, så det kan jeg jo ikke vise dere. Nå skal vi spise sushi, som vi har spist hver dag i det siste. Alex lurer nå på om han skal spare skjegget, eller om han skal shave seg. Det er hakket det her og der, sant? Så gir du jo bare kommentere om jeg skal ta det bort eller ha det. Jeg synes han skal ta det bort. Det her er seriøst det beste som finnes. Det heter edamamebønner eller noe, jeg sier det sikkert ikke riktig. Men det er så godt, og det er så avhengighetsskapende. Jeg bare sitter og spiser, jeg blir aldri lei. Når du tar en sånn her, sant? Du ser det... Oransje greiene, det er salt, så liksom, du må på en måte bare presse det ut, du må poppe det ut på en måte. Tastes great! Det her er ikke noe samarbeid, men om dere skal på sumo, sushi, så bestill Ebi Ringo. Nå skal vi ta oss og stikke hjem. Vi skulle egentlig på sånn greie med skal vi danse folka, men jeg tror jeg må droppe det, fordi jeg har veldig mye å gjøre. Da har jeg kommet hjem fra trening, og jeg har egentlig vært hjemme en liten stund nå, men jeg har bare ligget i senga og sett på YouTube og spist sjokolade. Og Alex, han dro for å møte de andre, men jeg orket ikke for at jeg skal opp så sykt tidlig i morgen, altså jeg skal reise til flyplassen. Jeg har glemt å spørre om noen kan kjøre meg på flyplassen i morgen. Nå må jeg ringe bestemor. Hei, jenta mi. Hei. Hei, hvordan går det? Det går bra, men jeg bare lurte på en ting. Mhm. For at jeg reiser jo til Stockholm i morgen. Åja, du gjør det du da? Ja, og så har jeg liksom glemt da å finne ut om noen kan kjøre meg. Til flyplassen. Hvor er det du skal dra? Litt over 6, kvart over 6 kanskje? Ja, kvart over 6. Ja. Da fikk jeg fikse opp i at bestefar hentet meg, herregud. Jeg reiser til Stockholm i morgen tidlig. Jeg må reise hjem fra klokken 6, så det ble bare stress for meg å skulle bli med å spise og sånne ting nå. Jeg tenkte å avslutte vloggen nå. Dette har kanskje ikke vært den mest spennende vloggen ever, men dere ville se hverdagen min, og dette her er hverdagen min nå. Den består av spise, trene, slappe av. Ja. Da skjønner dere hvor spennende livet mitt er om dagen. Ja, men det er masse morsomt som skjer denne uken. Jeg skal bli flinkere til å oppdatere dere fremover, men akkurat nå så har det vært veldig mye trening i det siste. Og jeg har virkelig fokusert alt jeg kan på dansen, fordi at jeg har så sykt lyst til å få det til. Ja, men i alle fall, jeg håper dere likte denne vloggen. Gjerne abonner på kanalen min, og lik denne videoen hvis du likte den. Og så sjekk ut mine sosiale medier. Og så ses vi igjen i neste video. Ha det!